Da vi på en liten kjøretur. Og da skal jeg prate litt om bensinmåleren på 1290, 2015-modell KTM 1290. Der hadde jeg et problem med at tankmåleren viste feil. Jeg kjørte tom for bensin når jeg hadde igjen 4 prikker på instrumentet. Jeg har prøvd å tatt ut tankmåleren og slipe ned tankmåleren slik at den skal gå lettere i sylinderen. Det hjalp ingenting. Jeg kjørte fortsatt tomt når jeg hadde 4 prikker igjen på tankmåleren. Og bensin på tanken. Så det jeg tenkte litt på da er... Eller som jeg fant ut, det er det at på den ene siden på tanken, så sitter tankmåleren oppi her. Den sitter ned på den siden av tanken, for tanken er todelt. Og på andre siden under her sitter bensinpumpa. Så det jeg opplevde var det at på den siden av tanken, som pumpa henter bensin, den gikk tom, mens den siden på tanken som bensinmåleren sitter, der var det bensin. Det jeg da fant ut, det var det at her sitter det noen skruventiler med en slange over til den andre siden på tanken. De ventilene her var tette, slik at bensin ikke kunne renne fritt fra den ene siden over til den andre siden, sånn at de tappet seg likt. Så jeg tok av bensinslangen her, tappet tanken min helt tom, skrudde på de ventilene for å kjenne at de sto i åpen stilling. Og så har jeg fylt på bensin igjen, og så har jeg gjort en testtur for å kjøre tanken ned, og nå fungerer tankmåleren. Tanken er delt. Den går over ramma og luftfilter og alt som sitter i midten her, motoren. Så du får bensin på ene sida her, og så får du bensin på andre sida, og så er du helt avhengig av at bensinen renner fritt i bånd av tanken fra den ene til den andre sida, slik at nivået faller likt på tanken. Det gjorde det ikke på denne. Jeg skal legge bildet av tankmåleren min på filmen, så kan du se at på prøveturen min i går så kjørte jeg helt ned til den siste prikken. Jeg hadde 10 mil igjen på rekkevidda. Det løste problemet mitt på at jeg kjørte tomt og at det viste feil i tanken. Hvordan jeg fant ut at måleren min var riktig, det var at jeg kjørte tanken litt under halv. Så løftet jeg opp det røret med den flottøren inni, og kunne se på displayet mitt at prikka gikk nedover. På den måten så fant jeg ut at det var ikke noe feil med flottøren og elektronikken i giveren i tanken. Men det med å sjekke at de ventilene her er åpne, og at det er gjennomstrømming av bensin, det løste problemet på denne sykkelen i hvert fall. Jeg har sett det er mange som sliper ned, for de har problemer med at flottøren henger. Det var ikke problemet her. Men det jeg gjorde her, det løste i hvert fall mitt problem. Så da håper jeg det kan være til hjelp for andre, hvis de opplever lignende problem. Da kjører vi videre.